kjøtting til den store grunnrolle, og vaffelsteking. En viktig del av arbeidet på Froa i Bø. Sant, Martin? Oh, yes! Yes! Det er riktig. Dette er da hjemmelagede vafler, vispet med julevisp, om jeg må be. Som er, ja. Det var ingenting å vise til her, nei, men da... Da skal vi lage den. Skal vi se. Som er Kroa sin signatur. Disse deilige, deilige vaflene. Laget med omtanke, kjærlighet og... Julevisp. Mye smør. Ta-ta! Og så har vi juksa litt. Waffles! Vi kan godt stegge hendene litt, faktisk. Vi hadde ikke juksa ferdig. Faen nå. Ja vel, Marte. Yes. Nå kommer bandet snart. Det gjør de. Er du gira? Nå er det siste touch på vaffelrøra, for det viser seg at prøvevaffelen var litt for soggy. Så vi går for litt mer mel i røra. Vi holder det oldschool og ekte på Kroa. Julevisp. Klart det. Kroa er old school, for å sitere min gode venn Martin Thomann Lærslett. Wow. Mm. Godt sagt, Martin. Godt sagt. Gleder du deg? Ja, jeg tror det her kan bli innmari, innmari hyggelig. Jeg håper det kommer masse folk i kveld, og at vi får vist frem Kroa på sitt beste. For Kroa på sitt beste er best i verden. Yes. Så... Bare fortsett å prate, jo, Marte. Hæ? Og deilig, og du er så morsom! Vi er veldig glad i hverandre her på Groheve. Ja. Mm-hmm. Det er rom for litt spøk. Det er rom for litt spøk. Yes. Det er viktig. Sånn, tenker jeg. Hvilke band tror du blir best? I dag? Nei, det kan vi kanskje ikke diskutere nå. Jo. Du kan diskutere det, men du kan skru av kamera. Hæ? The stage is all yours, ikke? Takk. What's up? What's up? Her har vi vårt fantastiske lunsjbord for dagen. Med alt fra kjøttpålegg til ost, grønnsaker, syltetøy, diverse. Og på bordet ved siden av så har vi mineralvann, jus, melk skal vi ha, og litt is. Ikke dårlig, altså. Ikke dårlig. Hva konkluderer vi med da? Det er ikke så dumt å være rockestjerne? Ikke det helt tatt. Hvis den får denne her oppfartningen hvert eneste sted, så vil det gjerne bli rockestjerne selv, tror jeg. Ja. Ja. Den holder jeg med deg i. Ja, det er det.